Postal Service, Depe. Hallo, du. Hei. Det er en Rune som ringer. Rune, ja. Rune Tangen. Du, jeg var nede hos dere I forrige uke, så glemte jeg et par sko ned på der. Ja. Jeg satt og prøvde et par sko, så glemte jeg et par cowboy boots der nede. Og dem står der fortsatt. Ja, skal vi se, skal jeg høre hvor de kan være den. Jeg har ikke jævla god tid, så har det jævla ordet at du hadde fortet deg litt. Ja, skal jeg høre deg. Det var en eller annen, hallo? Nei, det ingen som har sett det. Det var en, jeg handlet med en kar som ganske høy kar. Kan jeg få prate med han hvis han nede på der? Ja, han litt opptatt akkurat nå. Kan jeg bare få fem minutter med han da? Få to minutter, jeg har jævla dårlig tid her. Ja, da må jeg nesten be deg ringe opp, for nå han jævla opptatt selv. Nei, få han på tråden med en gang. Kom igjen. Kom igjen. Dette har jeg ikke tid til, altså. Hallo. Hallo, ja. Hei, sant? Du, det en Rune Tangen som ringer. Hei, sant? At jeg var nede hos dere her I forrige uke, midten av forrige uke, og skulle kjøpe meg et par sko, men så glemte jeg skoene mine her nede. Det et par brune sånne boots. Ja vel. Og de står der nede. Fortsatt. Nei, ja, vi har ikke sett noen boots her. Ja, hvor det blitt av dem da? Dette dette sko jeg kjøpte når jeg var nede I USA. Det dyre sko. Ja, jeg har ikke sett noen boots dessverre. Det hadde stått der, så hadde satt dem av kassa. Det står ikke noen sko bak der. Alt vi finner, det legger vi bak der. Da dere nødt til å erstatte dette her da. Erstatte skoene dine som du har mistet? Ja. Nå, skal vi erstatte sko som du har mistet? Når jeg har vært I butikken deres og skulle kjøpe meg sko, og jeg glemmer skoene, så kan dere være så god plent betale de skoene der. Det snakker om at det boots til 4500, altså det får ikke tak I de der I Norge. Skal du bestille det som ute med 6000 kroner? Ja, men herregud, du har glemt dem I butikken. Så hadde du finnet noen boots, så hadde du satt dem bak der, og de satt og ventet på deg. Det ikke noen Det sikkert noen som har stjert dem ned på der, jeg kan garantere det. Det såpass vanskelig å få tak I de skoene der. Ja, men det altså ikke noe vi har med å gjøre. Jo. Nei, hvis du har glemt den, så det ditt ansvar. Du som han lange her, ikke det? Det jeg. Ja, det det jeg var med der nede. Du var der I butikken, blant annet. Ja. Men du kan ikke kreve at vi erstatter det, altså. Jo, de skal bare bla penger med en gang. Nei. Jo. Jeg skal ha I hvert fall 50% av det jeg betalte for dem. Skal det, ja. Det en grei? Nei. Har vi en avtale der? Nei. Hvorfor ikke det? Nei, for det ikke noe vi skal erstatte, og du har mistet sko I butikken. Ja, men nå må du faen meg skjerpe deg. Her driver du... Dere må ha såpass ordnet forhold at sånt skal... Hvis noen glemmer noen I butikken, så kan dere... Det står rettslig ansvarlig for det. Men når det ikke står noen sko her, da må du ha glemt dem et annet sted, da. Nei! Jeg har ikke vært noen sko her. Du, nå må du faen meg skjerpe deg. Nei, du, nå må du slutte. Jeg har ikke påstått at vi skal erstatte sko som du har mistet her. Jeg har ikke stått noen sko her. Vi tar vare på alt som vi finner her. Og det har ikke vært noen sko her. Du tar ikke den. Nå må du faen skjerpe deg. Nei, det du som hisser opp til meg. Ja, jeg jævla forbannet, for at sko betyr jævla sentimental verdi for meg, ikke sant? Ja, men du kan ikke komme og kreve at vi skal erstatte sko som du har. Det for at det cowboy boots, dette? Ja. Hadde jeg vært en hiphopper som hadde ringt nå? Eller en sånn joer, så hadde jeg faen meg fått penger med en gang. Det har ikke noe. Det bare for at jeg en vanlig kar. Ikke noe med saken å gjøre. Det har ikke det? Nei, det behandler alle mennesker likt. Ja, men jeg kommer ned. Hva skal jeg ha? Hvis jeg gir meg 1500 kroner for dem, så det greit. Da slipper du jævla billig unna. Nei, jeg kan ikke gi deg noe. Da jeg jævlig ordentlig. Hæ? Jeg kan ikke gi deg noe penger for det. Hvorfor ikke det? Nei, jeg kan ikke det. Jeg kan ikke erstatte at du har mistet skoene dine. Det ikke mitt ansvar at du setter fra deg skoene dine. Du ansvarig som ansatt I den butikken. Det jeg vel ikke. Jo. Nei. Alt som I den butikken har dere ansvar for. Kunder. Jeg har ikke ansvar for å erstatte noen ting. Om jeg detter på huet og revet inn I butikken der, og slår huet mitt, så står du ansvarlig for det. Hvis det hadde vært glatt på gulvet. Så jeg glatt på gulvet, og ikke hvis jeg hadde valgvarsel, og det en annen sak. Det samme prinsippet. Nei, det ikke samme greiene. Jo, fy faen. Da får du høre med advokat, da. Hæ? Da får du høre med advokat, da. Du, jeg kommer ned. Jeg kommer til å komme ned I løpet, da skal jeg faen meg ha en alvorsprat. Det grei. Skal hvertfall... Men du, hva du hette for noe? Det kan være det samme. Du, det ikke noe. Jeg ikke ute etter noe krangling. Det ikke det, nei. Det en annen ting jeg lurte på. Ja. Sånn, litt sånn kameratslig, men jeg lurte på, jeg driver og trener en del. Du gjør det, ja. Ja. Så jeg har sånne treningssko der nede.
det har vi. Kunne jeg fått et lite avslag, eller hvis jeg hadde kjøpt sko og latt, blitt ferdig med den saken? For at du har glemt en sko, så skal jeg gi deg avslag på sko. Sånn kamerasler mellom vår sto. Du får komme, så får vi prate om det. Greit det. Men jeg satter ikke skoene dine. Nei, men du kan gi meg litt avslag. Jeg kan gjøre det. Det synes jeg. Hvorfor det? For jeg handler såpass nedpå der. Jeg har i hvert fall kjøpte i hvert fall et par sko der nede. Hva kjøpte du da? Jeg kjøpte noen sånne, jeg vet ikke hva det heter for noe, jeg kjøpte noe til datteren min. Sånn skateboard-sko. Ja. Jeg vet ikke hva det var for noe. Det er ikke jeg som avgjør, jeg har en sjef over meg også, da får du ta det med han. Ja, men vi får ta dette som kamerat der da. Så jeg blir litt forbannet, skjønner du. Ja, men du kan ikke komme og hisse deg for at du har mistet skoene. Herregud, hadde du satt igjen skoene dine, så klart jeg hadde fått vare på skoene dine da. Men det ikke står noen sko her. Du kan ikke regne med at jeg skal erstatte noe som ikke står her. Nei, jeg skjønner. Jeg skjønner jævlig godt. Nei, jeg hisser meg litt opp her nå, jeg blir litt flau. Men, nei, sorry Mac. Ja. Men vi får prate, altså. Yes. Hei. Ha det.